Let's press space. Nei. Jeg tenker at jeg kjører sånn at dere kan lese selv. I stedet for at jeg er ikke god nok til å lage masse forskjellige stemmer og sånn. Det får være noe jeg kanskje blir god på etter hvert. Så, ja. Der det er tid, så la jeg rett og slett bare teksten stå opp litt, så dere får lest. Enkelt og greit. Sånn, da var øret klødd. Da kan spillet begynne. They are rage, brutal, without mercy. But you will be worse. Rip and tear until it is done. Ok. Begynner creepy, det liker vi. Oi. I'm gonna smack your face. Give me that. We have to contain this. But you didn't. That's the problem. Oh, there also. Ooh, give me that doom suit. Demonic invasion in progress. Det ser ikke bra ut. Cannot determine the cause of the demonic invasion until the Resap satellite is brought back online. Welcome. I'm Dr. Samuel Hayden. I'm the head of this facility. I think we can work together and resolve this problem in a way that benefits us both. Det var han ikke interessert å høre på. I don't like to benefit from anything. Glory kills. Ja, så det var en glory kill. Ja, så skal jeg glory kill alle, ja. Ok, da får vi gjøre det nå. Åja, oh, evig skudd i pistolen da. Aha. Fin pistol. Give me that! Combat shotgun. Ja, ja. Såpass. In your face! In your face! Mange sinte skapninger. Ja.
tenker at jeg sparer litt rann, sparer litt rann på shotgun-skuddet. Jeg vet ikke hvor mye skudd man får. Man får sikkert mye skudd i det spillet her. Det ok. Noen sint. Kom igjen da. Treffer litt da, så blir det bra. Oi. Demonic presence at unsafe levels. Lockdown in effect. Kadush! Oi! Så lenge jeg var å spare på shotgun-skudda, liksom. Det, ja. Kadush! Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Da føler jeg at jeg ikke spiller så veldig bra. Nå kommer Linne. Sprenger de, tror du, hvis han skjuter på den? Nei. Den da. Ok, da har vi lært det. Ikke stå inntil ting. He cannot be allowed to leave this place. He would ruin everything. He will ruin everything? Hvem? Hvem snakker vi om da? Er det meg? Er det jeg som går til å ødelegge the evil plan? Det er nok ikke meg. Jeg tror ikke det er meg. To sekunder. Så må vi se. Der! Når man spiller inn og sånn, så er det greit å sjekke at alt av lyd spilles inn og sånn. Jeg har spilt inn litt Civilization og sånn, og da plutselig finner du ut etter halvannen times opptak at oi, det var ikke noe mikrofon, nei. Så det... I'm willing to take full responsibility for the horrible events of the last 24 hours, but you must understand. Our interest in their world was purely for the betterment of mankind. Everything has clearly gotten out of hand now, yes. But it was worth the risk, I assure you. Bethesda må... For fred musikk, ass. Jeg liker stylen i der. Oi. Wow. Nei, det jeg skulle si var at Bethesda må være et av de beste spillselskapene jeg vet om. De... Jeg har ikke spilt noe fra de som jeg er misfornøyd med. Ok. Hva er meningen som jeg... Er ikke meningen jeg skal hoppe ned der? Jo da, det... Nei, den tenker jeg heller noe. Ja, er det dette man kaller et hostile environment?
Get away from me! Var du sånn open to kill der? Bomma jeg på den andre, du? Nei! Det feilet så ille, da. Det var ikke det jeg tenkte å gjøre. Ok. Sånn skjer da når man dør i. Ok. Kutur. Man må kjenne litt på det, hvordan det er å leve. Nei. Der er noe jeg gikk forbi i sted, vet du. Er det sånn collectible, tror jeg? Ok. Nå vet jeg at det er mange flere her. Eller kommer de kanskje når jeg hopper ned? Det er kanskje det som er greia. Ikke lov til å gå til løs. Be gone! Be gone! Double superkill, det bra. Det er litt feil å si at jeg liker vold når det er så overdrevet sånn her. Det er ikke feil å si. Det er akkurat det de spillet her er lagd for. Du, ja, kom da. Get over here! Det må jeg si at det gikk bedre enn første gangen. Så 20 skudd er maks. Da vet vi det.
Blue access card. Blue access key. Oi. Oh, grenade. Da må jeg bare sjekke. Crouch C, ok. Mouse 3, er det... Det er så vil jeg trykke på scrollen. Her, ja, det er litt digg. Så F1, F2 får bytte på. Ok. Ok. Åja, oh, den granaten fyller seg opp igjen. Jeg ser det er sånn time cooldown på den. Det er... Secrets bak i her? Nei. Ikke kan jeg kjøre den bilen. Hvis han hadde et eller annet der oppe. Ok. Bye-bye! Kadoosh! Kadoosh! Det er et eller annet som rister i bakken her. Hva er det for noe? Skal vi se. Oi,
Combat support drone. Weapon modification. Sikkert hvor tidlig spillet jeg tatt jeg får gjort nå. Eller kanskje jeg bare skal trykke vekk den. Change bursts. Ok, hva er det jeg betaler med? Be gone. Kan du vilja? Be dead. Where are the freaking... Oi, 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 oi! Det var ikke meg, og nå lurer jeg på hvor vi får et checkpoint her, faktisk. Standing still is death. Ah, det var her, ja. Det er bra. Hvor er det vi liksom skal videre nå? Vi skal innover der, ja. Jeg tror ikke det var noe verre enn det, faktisk. Altid godt tegn når det er flere enemies. Da er du liksom på riktig vei, i stort sett i de fleste spill. Ganske mange skudd med den der. Nei.
lytta løke. Skal ikke dette utenfor igjen. Jeg spiller på... Det var tre vanskelighetsgrader jeg kunne velge nå, og jeg spiller på den midterste. Oi! Du levde, ja. For at det ikke skulle bli for ille. Men det sånn, du unlocker jo... Du unlocker jo vanskeligere vanskelighetsgrader og sånn. Jeg ikke sikker på. Nå må det jo være noen som har klart det, men jeg så jo på den vanskeligste vanskelighetsgraden. Så tok det jo... Lang tid før noen i det klarte spillet. Det... Så jeg tenkte jeg gidder ikke å... Kanskje vi prøver på sånt run senere? Stikka. Du får ikke stikka! Du fikk stikka! Du fikk stikka! Ok. The climbing game is on! Ok. Da roer det seg litt ned. Uff. Synes det begynner å bli hektisk nå, vet du. Kan jeg bare se på en sånn her lenger ute i spillet. Scary door. Så ikke ut som det var jeg som åpnet den. Det var jo sånn som det var noe på innsida som åpnet den. Accident-free days. Oi.
Ja, da lurer jeg rett så slett på om det her blir... That's why we implemented the 7-day work week. Now you can achieve greatness alongside your coworkers every day. Let's never stop achieving. Så hyggelig. Nei, men da lurer jeg på om det her rett og slett er episode 1 av Dark Omen spiller Doom. Ja, han gjentar bare seg selv. Så, yes! Ses til neste episode.